Stopp litt da. Hei, hei. Hvem slapp dere dit? Nei, vi gikk i hybelfest, altså, vært det godt og sånt. Så var det stengt igjen døra. Ja. Så ba om oss å legge inn i skiv, men så Mille kunne ikke gjøre det, nei. Nei, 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 nei. Ellen, legg inn på en skiv. Om Ellen bare, Mille, legg inn på skiv. Men hun fattet meg. Men jeg gjorde det da. Nei. Mille, du har en skitten sak. Ellen, jeg vet det. Nå skal vi få trening. Yes, stopp. I'm all alone and I need you now. Så tar han noen... Du må liksom holde der, ja. Oh my god, Emilie. You should be a nail designer. I know. Yeah. Ellers så får du en barn, kjære bæsja mi. Hei, Erlend. Hei, ja. Jeg vil ikke bli filmet. Jo da. Du kan få vite det, da. Sju. Men nå får du ikke vite mer. Hei, jeg fikk en. Det er en liten batteri, men da. Hvor skriver jeg? Jeg må skrive nå. Okay. Du, sitt barnet. Hei, ja. Hva er det som er tydelig? Her skal vi kose oss med popcorn, ja. Jeg har garanti popcorn. Olsenbanden. Madeleine sa jeg skulle ta med den, men jeg husker ikke hva jeg sa. Åja, der er du også. Hva skal jeg ta med det? Men hvor står det? Ut! Å, du var skikkelig pen her! Popcorn er så godt! Flinka som har vært og spilt fotballkamp. Ikke! Stanley's for de som... Å, skal ikke virke det. Hallo! Kan du tenge lys for dem i Japan, da? Slapp av, no danger. Jeg vet hva vi kaller deg. Hva heter det? Det er så mye så sur at de eksploderer. Årsvin? Nei! Årsvin? Lemmeng! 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 Hva faen? Hvorfor kan de eksplodere? Ja. Det er sånn lemmeng. Sippelegger. Kuba, ikke sant? Jeg er på bloggen til Rekkel lurte meg. Hva skjer?